vært på noen spennende stillinger det siste året. Ja, vi med sikkerhet. Vi kjørte den her i går. Nei, jeg kan jo sjekke å sitte den der og prate. Ja, han tror ikke han har den. Nei. Ja, det er mye farger i lokalet. Og du kan si at jeg har prøvd å dra det opp det mest ekstreme i fargen, sånn for å prøve å få balansert fargen ut i en ekstremitet, kan du si. Men veldig mange av bildene her er jo smart på over lang tid, altså, flere av dem. Det som jeg jobbet mest med er kanskje det et stillerbrenn som jeg begynte på i Paris i 89, og som jeg avsluttet nå for en måneds tid siden. Det er jo femårsperiode. Bildet står og gjærer og godgjør seg, kan man godt si. Så det er flere av de bildene som er her som har gjennomgått et sånt prosess. Det er sjelden jeg gjør bilder som blir som sitter med en gang. Det skjer det også, men det jeg er litt mer slow av meg. Jeg bruker litt mer tid på hvert enkelt bilde. Ja.
Thank you.